أشهد أن Wow! Ja, sko. Det er greit, da. Det er ikke det at jeg gikk buss, altså. Og så den Øystein og Øyvind Nag har stått litt senere mye buss i avisen og Strandbuen. Det er for sjåfører som forsover seg og sånt. Så uttaler jeg da han. Herr Nag uttaler da i Strandbuen. Det er bare å legge seg flate, sier han. Ja, det er jo det de har gjort hele veien, da. Så han oppfordrer da til å legge seg fortsatt flate. Det høres ut som en bussjåfør oppi her. Og så var det var noen sånn der tyskere på besøk her, han som rodde forbi 100-metersgrensen på sånn fiskeoppdrett. Og alle vet jo det at det er sånn 100-metersgrense, og ikke lov å fiske inn forbi den 100-metersgrensen. Da må det være 100 meter ut forbi den grensen der, ja. Og så der stod til og med tysk skilt. Haben sier ditt etter det annet, sånne ting. Og der skriver da at tyskerne hadde ikke noe å forsvare seg med da. Nei. Men det står ikke noe om det at Blücher gikk ned for en god del år siden. Det er klart at de har ikke så mye mer å forsvare seg med. Ellers så synes jeg det er veldig greit i Strandbuen og mange andre aviser. Du vet, jeg kan mange ganger lure på det sånn et regnskapsbyrå, når de søker til folk, og så har de en stor annonse, lager en fryktelig svær annonse, autorisert regnskapsfører søker vi etter, og så setter de et bilde av han her. Det var jo samme bilde vi kunne brukt når vi skulle søke etter revyartister. Eller en sånn ADHD. Og det var jo det som skjedde med dem, de fikk jo masse med revyartister og folk med ADHD på døra, og så søkte de som regnskapsfører. Og uka etterpå så stod det et ny annonser. Kjekke greie gutter der, ikke sant vel? Ja da, nei, og så, du vet det med damer, liksom, damer har jo i alle år nå, så klart på det her med forspill, at det er litt lite, for kort. Her med dagen så kjørte politiet etter en dame her, uten førerkort i flere døgn. Så står det da, det er faren med det her, da står jo det nå at det kommer til å komme flere dager, så kommer de kjøre uten førerkort. For da står det at hun kommer til å få seg et etterspill.